Jeg skal prate om min elskede i dag. Jeg skal prate om Jesus. Jeg skal prate om pappa, som jeg nå kan kalle for pappa. Og jeg skal prate om Den hellige ånd, ja, og Jesus. Jeg har alltid trodd på Jesus, helt siden jeg var liten. Og har ikke noe tidspunkt der jeg tenker, der ble jeg frelst, eller der tok jeg imot Jesus. Men jeg har alltid trodd på han. Og jeg har hatt en god oppvekst. Gode, snille foreldre. Men jeg visste veldig lite om Den hellige ånd, og oppdaget han først når jeg var student og var her nede i Kristiansand. Og det som skjedde var at jeg fikk en veldig brann på innsiden når jeg hadde begynt å ta kontakt med Den hellige ånd. Så begynte han det ble levende. Gud ble ikke langt der vekke lenger, han ble nær her. Den hellige ånd, jeg begynte å lese om Den hellige ånd, at Jesus snakket om Den hellige ånd, at når han kommer, så han skal være oss dere. Jeg kan gå på noen av versene som står om Den hellige ånd, faktisk. I Johannes. For Den hellige ånd, han var så dyrebar for Jesus når Jesus gikk rundt på denne jorda. Han kunne ikke gjøre noen ting annet enn det han hørte Faderen si. Altså, han kunne ikke si noe annet enn det han hørte Faderen si, og han kunne ikke gjøre noe annet enn det han så Faderen gjøre. Det sier Jesus mange ganger. Og han gjorde ingen under eller mirakler før Den hellige ånd kom over Jesus. Og i Apostelens gjerninger 10, 38, så er det Peter som forkynner i Kornelius sitt hus. Og han forteller om Jesus. Og i vers 38 så sier Peter om Jesus: hvordan Gud salvet Jesus fra Nazaret med Den hellige ånd og med kraft, han som gikk omkring og gjorde godt og helbredet alle som var undertrykt av djevelen, for Gud var med han. Det er litt rart at det står det at Jesus, vi vet jo det at Jesus var Gud. Men Jesus skal avkall på sine gudommelige krefter og kom i menneskeskikkelse fullstendig 100%. Og han hadde ingen mulighet til å gjøre noe annet. Altså han kunne ikke gjøre noe som Gud, men han kunne gjøre det som menneske, salvet av Den hellige ånd. Og det står, han gjorde godt og helbredet alle som var undertrykt av djevelen, for Gud var med han. Gud var med Jesus, står det. Gud er med oss, og vi er også salva med Den hellige ånd. Alle vi som tror på Jesus er salva med Den hellige ånd. Vi har Den hellige ånd hos oss. Og jeg husker jeg hørte en historie, den har jeg lest flere ganger, om en som heter John G. Lake, som levde for, i alle fall 100 år siden. Han levde på en tid som doktorene ikke gjorde så veldig god jobb. De gjorde det beste de kunne, men det var ikke så mye de kunne klare å få til. Så derfor så var det mange i hans familie som døde. Og han var veldig frustrert, og på den tiden så var det en lærer som sa at Herren gir og Herren tar. Og når mennesker døde av sykdom, så var det Gud som, både når de var syke, så man på det som om det var Gud som la sykdommen på dem. Og når folk døde av sykdommen, så sa man at da var det Gud som tok de bort. Og han var ganske frustrert, for gjennom hele oppveksten så opplevde han foreldrene sine veldig fortvilet og i sorg mange ganger på grunn av at deres barn, hans søsken,
og andre slektninger døde og var syke, forferdelig syke. Og i sin frustrasjon, og jeg husker ikke nå om det var kona hans, jeg vet at kona hans var syk, og også søstre hans var syk, men i alle fall i sin store frustrasjon, eller det som skjer før, så har han med seg en fra menigheten, og så går de inn, og så skal de be for denne dama som lå og får døden. Og så hører han herre andre be, ikke om helbredelse i det hele tatt, men han ber rett og slett om at de som blir igjen skal være trøstet, og han ber rett og slett, alt han ber uttaler at han tror at nå kommer hun til å dø. Så han blir veldig frustrert, og så går han inn på kontoret sitt, og så tar han Bibelen, og så bare kaster han ned, og bare roper til Gud. Og så åpner Bibelen seg på dette verset som jeg leste der nå. Altså han bare kaster den ned sånn at han åpner seg, og så ser han rett ned på dette verset her. Hvordan Gud salvet Jesus fra Nazaret med den hellige ånd og med kraft, han som gikk omkring og gjorde godt og helbredet alle som var undertrykt av djevelen, for Gud var med han. Og da fikk han en skikkelig åpenbaring, han fikk skikkelig lys over det han leste der, og så fikk han en åpenbaring om at sykdommen var ikke fra Gud. Det var det første han fikk åpenbaring på. Sykdommen kom ikke fra Gud. Han hadde lært det hele veien, at sykdommen var noe Gud straffet menneskene med. Og det er jo ikke så rart at man tror det. Hvis man leser en del i Gammeltestamentet og under loven, så ser man jo det at hvis man holdt Guds bud, så skulle man være frisk. Hvis man ikke holdt Guds bud, så kunne man risikere at man ble syk. Det sier jo 5. Mosebok 28 helt klart, at sykdommer skal ramme mennesker på grunn av brudd på Guds lov. Under loven, det som er viktig å få med seg da, er at loven, Moseloven, den kom til et folk midt i ørkenen, og Moses fikk denne loven. Det var en pakt mellom Gud og Israelsfolket, jødene. Det var ikke en pakt mellom Gud og hele verden. Det var bare en pakt med Israelsfolket, og den gjaldt fra han fikk steintavlene, og så gjaldt han fram til Jesus oppfyller loven, og nagler det som stod imot oss, håndskriftet som stod imot oss med bud, til korset. Så det var en viss periode at det fungerte på den måten. Men det trodde han, John G. Lake, og disse menneskene rundt han, de trodde at det fortsatt gjaldt, at folk ble syke som straff fra Gud. Og når han da leser dette verset her, og ser at Jesus gikk rundt og gjorde godt og helbredet alle som var undertrykt av djevelen, det betyr at alle som Jesus helbreda, og det var masse, det var helt sikkert tusenvis i løpet av de 3 årene som han gikk rundt og var for syke, og helbreda syke. Så betyr det at alle på et eller annet vis i alle fall ikke var undertrykt av Gud. De var undertrykt av den onde. De var undertrykt av djevelen, står det her. Svart på hvitt. Og så i tillegg til det, så han også det at han gjorde det som menneske, salva av den hellige ånd. Han hadde den hellige ånd, han hadde kraft, salva med ånd, den hellige ånd, og med kraft, fordi Gud var med han. Og den åpenbaringen der gjorde at han la hendene på hun som var syk. Hun ble helbredet momentant. Og det var tusenvis av mennesker som ble helbredet i hans tjeneste etter at han fikk den åpenbaringen. Helligånd, åpenbar dette for oss. Det ber jeg om.
For det så mange mennesker som lider av sykdom rundt omkring. Og vi salva med den hellige ånd og med kraft. Det ordet for kraft der det ordet dynamis, som også blitt brukt, altså det greske ordet dynamis, som også blir brukt om dynamitt, for eksempel. Det kommer av det. Og det det samme ordet som det står om, hvis du husker den historien, når det var en kvinne som hadde konstante blødninger, og som skjønte det at Jesus kan lege meg. Og hun var jo sånn at ingen kunne ta på henne under loven. Sånn Jesus, fram til korset så lever Jesus fremdeles, står fremdeles i loven. Og da var det sånn at ingen kunne ta på henne under loven, for da ble de urene. Men allikevel så tar hun sjansen, og hun sier det at hvis jeg bare får tatt i kappa hans, så blir jeg helbredet, sier hun. Så skal jeg bli frisk. Og så kryper hun mellom mengden av mennesker bort, og så tar hun i kappa til Jesus. Så det skjer noe veldig rart nå der. For det som skjer at Jesus, han ser ikke hun kvinna at hun kommer. Han vet ikke at hun kommer en gang. Har ingen anelse. Vi tror at Jesus visste alt. Nei, han hadde gitt avkall på sine gudommelige muligheter til å se og vite alt. Sånn alt om vitende, eller hva det kalles for. Det har han gitt avkall på for å vise oss hvordan vi som mennesker. Og når Jesus gikk der, så visste ikke han at hun kvinna kom bakfra og tok i kappa hans. Men det han gjorde, det var han merket at det gikk kraft ut av han. Og han sier til de andre, hvem var det som tok på meg? For det gikk dynamis ut av meg, sier han. Og de blir helt forvirret. Ja, men hallo, det nok av folk som tar på deg. Det var jo fullt av folk rundt han. Men hun hadde en åpenbaring om at Jesus kan helbrede meg. Tar jeg på han, så blir jeg helbredet. Og fordi at hun hadde den åpenbaringen, når hun da tok på, for rett før så kan det være en annen fyr som dulter bort i han. Han ble kanskje ikke helbredet. Jeg vet ikke. I alle fall sa ikke Jesus at «Oi, det var det noen som dultet, nå kjente jeg kraft gikk ut av meg». Han sa i alle fall ikke det. Men hun tok Jesus, og kraften gikk rett ut, og hun ble momentalt helbredet. Og han sier at det gikk dynamis ut av han, sier han. Og senere, det står også andre historier om Jesus. Det står at mange kom og ble helbredet, og da står det at de gikk dynamis ut, altså de gikk kraft ut av Jesus, og folk ble helbredet, og demonbesatte ble satt fri. Blinde fikk syn, og døve hørte. Så Peter og disse, de visste hva dynamis var. De visste hva denne kraften var. Når Jesus sa det gikk dynamis ut av meg, så visste de hva det var. Og siden de visste det, kan du tenke deg hva de da tenkte når Jesus begynte å snakke om den hellige ånd. Og så sier han det at dere skal få dynamis. Dere skal få dynamis når den hellige ånd kommer over dere. Det som dere har sett, det som gjorde at hun kvinna, når hun tok i kappa mi, ble helbredet, det skal dere også få. Den samme kraften som dere nå har sett operert gjennom meg, og som dere også har sett når dere fikk lov til å gå ut og beskjed om at dere skal gå ut og be for syke. Den samme kraften der skal være konstant over dere. Og når da, i apostelens gjerninger, Peter kommer. Peter og Johannes kommer etter at de var kledd i dynamis. Apostelens gjerning, kapittel 3.
så står det fra vers 1. Peter og Johannes gikk sammen opp til tempelet ved bønnens time, den 9. timen. Og det ble båret fram en mann som hadde vært lam fra mors liv av. Denne mannen la de hver dag ved tempelporten som kalles den fagre, for at han skulle be om barmhjertighetsgaver for dem som gikk inn i tempelet. Da han så at Peter og Johannes skulle til å gå inn i tempelet, ba han om en barmhjertighetsgave. Og sammen med Johannes festet Peter blikket sitt på ham og sa, «Se på oss!» Så stirret han oppmerksom på dem og ventet å få noe av dem. Da sa Peter, «Sølv og gull har jeg ikke, men det jeg har, gir jeg deg. I Jesu Kristi Nazareens navn, stå opp og gå.» Og han tok ham i hånden og løftet han opp, og straks fikk han styrke i føttene og anklene sine. Så sprang han opp, han sto opp, og så gikk han inn i tempelet sammen med dem. Og han gikk og sprang og priste Gud. Og hele folket så ham gå omkring og prise Gud. Jeg synes det er veldig sterkt når du leser hva Peter sier her. For han sier, sølv eller gull har jeg ikke, men det jeg har, det gir jeg. Peter hadde 2 åpenbaringer der. Han hadde en åpenbaring. Han hadde noe, og han hadde åpenbaring på at han kunne gi det. Han visste at han hadde dynamis. Guds kraft, han visste han var salva med den hellige ånd. Og han visste at han kunne gi det til den han ville. Det har vi også. Sant? Det har vi også. Og jeg tror at den hellige ånd vil minne oss på dette her i dag. For jeg hadde ikke anelse på hva jeg skulle snakke om. Og dette her var i hvert fall ikke noe jeg hadde tenkt kanskje jeg skulle snakke om. Så det var jo litt spennende da. Men du er salva med den hellige ånd, og du har noe som kalles for dynamis. Både over deg og i deg. Og det er akkurat som elektrisitet. At hvis du har... Vi drev og hoppet på trampolina i dag, meg og ungene. Og da var det sånn at når vi var borti hverandre, så fikk vi støt. Vi fikk kraft, vi fikk strøm når vi var borti hverandre. Og det er noen som er elektrikere her. Og de vet jo det, at strøm er sånn at hvis du tar 2 ledninger og stikker inn i stikkontakten, en på hver tull, ikke gjør det hjemme, så vil du kjenne strømmen. Men strømmen er der hele tiden. En stikkontakt, der er det stikkontakter. Strømmen er der hele tiden. Men ikke før du setter stikkontakten i, vil du oppleve den strømmen. Nå vil jo ikke vi oppleve den strømmen, men den kraften som er inni oss, den har vært der hele tiden. Den er der hele tiden. Og vi kan si det samme som Peter, det samme som Jesus. Det jeg har, det gir jeg. Vær så god. Og i det vi tar personen på skuldra, det vi tar personen i hånda, det vi gir personen en klem, så kommer Guds kraft inn og over den personen der. Og det er den samme, nøyaktig den samme kraften som Jesus var salva med. Som Jesus hadde. Det er akkurat den samme kraften som når kvinner tok i kappa til Jesus. Akkurat den samme kraften er du fylt med. Og derfor så sier også Jesus at dere kan gjøre de samme gjerninger som meg. Du vet at hvis du ser for deg en kirurg på et sykehus, og de driver og opererer og holder på, og så sier han overlegen der, så sier han det at til han som har vært student der og har nå fullført studiene og skal nå ta over her, så sier han til han, du kan gjøre det samme som jeg har gjort. Nå har jeg nettopp operert vekk en svulst, og nå er det en ny pasient. Du kan gjøre akkurat det samme, sier han til han. Men
Så snur han seg, og så tar han alle maskinene og alle apparatene som var tilgjengelige når han opererte. Så fjerner han det, og så sier han, vær så god, nå kan du gjøre det samme. Er det fair? Det er jo ikke mye fair, hvis han skal gjøre det samme med mye mindre muligheter til, altså mye mindre redskaper, og jeg vet ikke hva de heter, alle disse her redskapene de bruker, men skalpell bruker de nok. Sant? Men også alle de andre redskapene som da er tilgjengelig. Det er klart at han vil ha tilgjengelig det samme, ellers har han jo ikke mulighet til å gjøre det samme i gjerningene. Sånn er det også når Jesus forlot oss. Ja, forlot oss. Jesus kom jo tilbake ved den hellige ånd, og Jesus bor i oss. Men han forlot oss i menneskelig, altså i fysisk skikkelse, så vi kunne ta og føle på han. Nå er han her, men vi kan ikke se han. Men vi har fått akkurat det samme som han har, til å gjøre akkurat det samme som han gjorde. Sant? Vi har ikke fått mindre, og så skal vi prøve å prestere bedre, og til og med enda større gjerninger av han, står det til og med. Det blir jo helt feil. Vi har fått den samme kraften, den samme salvelsen. Og da kan vi da kan vi snakke om Geir fra Vågsbygd, som er salva med den hellige ånd og kraft, som går rundt og helbreder alle som er undertrykt av djevelen, fordi Gud er med han. Sant? Og det kan vi si for hver enkelt av dere som er her. Men for at vi skal gå og legge hendene på syke, så er det en ting som er litt viktig. Og det er å vite at Gud vil at syke skal bli friske. Sant? Så det er jo viktig å vite at dette er Guds vilje, da. For hvis man tror sånn som, jeg tror ikke det er så veldig mange, men det er nok fremdeles noen som tror det. Men hvis man tror sånn som de trodde før i gamle dager, at Gud drev og lærte noen med sykdom, og opptukta folk og så det ene og det andre, hvis man tror det, da er det litt vanskelig å vite når kan man be for syke, og når kan man ikke be for syke. For da må man nærmest ha en åpenbaring av at nå er han ferdig med opptuktinga, og nå er han ferdig med å lære. Så det er viktig å vite at det er Guds vilje at mennesket skal være lekt, helbreda. Og hvordan kan vi vite hvordan Gud er, og hva Guds vilje er? Hva er fasiten? Jesus. Alltid tilbake til Jesus. Hvordan er Gud? Tilbake til Jesus. Hva er Guds vilje? Tilbake til Jesus. Ikke gå først i loven og se om det er Guds vilje, og hva som er Guds vilje. Gå til Jesus og se hva som er Guds vilje. Loven var for en periode, som jeg sa, til et folk for å vise at det var fullstendig umulig å få liv og bli kjent med Gud gjennom systemet med kunnskap om godt og vondt, gjennom å prøve å gjøre mest mulig godt og minst mulig vondt. Det var umulig ved det systemet, og loven viser oss ikke Guds natur. Jesus viser oss Guds natur. Det er viktig. Loven viser oss ikke hvordan Faderen er. Jesus viser oss hvordan Faderen er. Det er superviktig å vite. Og hva gjorde Jesus når det kom en syk person til ham? Sa han noen gang at nei, dessverre, du skal være syk en liten stund til, fordi Gud holder på å jobbe litt med deg her? Nei, han sa aldri det. Alle syke som kom til Jesus for å bli lekt, ble lekt. Så Guds vilje er 100% at alle mennesker skal bli helbredet, og være friske, og leve i helse. Det er viktig å vite. Ja, men hva da hvis man har gjort synd, snur Gud seg litt vekk da? Er han kanskje ikke så åpen for å helbrede oss da? Det er jo også litt lurt å vite. Om synd gjør at Gud snur seg litt vekk. Fordi at hvis jeg da skal be for en person,
så kan jo jeg tenke, hvis jeg har den tankegangen, så kan jo jeg tenke, ja, men det kan jo være at det er noe han ennå ikke har bedt om tilgivelse for, og så videre. Så da er det ikke sikkert at han blir helbredet. Og så, sant? Nei, da er det viktig å vite det at Jesus bar all synd på seg, hele verdens synd, og han bar det opp på korset og fullførte renselsen en gang for alle. Og all tilgivelse vises på korset fullstendig 100% før du ble født. Før du ble født. Derfor, hvis jeg treffer et menneske på gata som jeg ikke vet om tror på Jesus en gang, så kan jeg i hvert fall ikke begynne å snakke om at det er noe synd som gjør at han er syk, og i hvert fall ikke snakke om at klart at konsekvenser, nå snakker jeg ikke om at konsekvenser, for eksempel en som er narkoman, kan få kanskje sykdommer fordi han driver på med stoff og greier. Da snakker vi om konsekvenser, men hvis vi begynner å snakke om straff, da er jeg ikke med i det hele tatt. At ja, han har begynt å ta narkotiske stoffer, så nå straffer Gud han med det og det. Nei, Jesus tok på seg all synd for å sette hele menneskeheten fri. Og derfor så kan vi ha full frimodighet når vi møter et menneske, uansett om det ser helt tydelig ut som dette mennesket lever i synd for den saks skyld, så vet vi at Guds vilje alltid nå er helbredelse. Alltid nå. Og Gud, hva gjorde Jesus når det var synd i mennesker? Eller når mennesker gjorde synd og levde i det fangenskapet som synd er? Hva gjorde Jesus? Var det sånn at Jesus gikk nedover gata, og så han tollere og syndere, og så tenkte han, nei, nå må jeg gå på andre siden av gata. Nei, absolutt ikke. Han gikk jo heller over på den siden av gata, hvis de hadde to sider av gata på den tiden der. For å være sammen med dem. Han gikk inn til dem for å spise sammen med dem. Han var som en magnet på dem, og de var som en magnet på han. Så det bildet av en Gud som, oi, nei, synd, nei, det kan jeg ikke være i nærheten av. Det stemmer jo ikke når du ser på fasiten, som er Jesus. Absolutt ikke. Jesus viser at han kommer for nær de som ikke har klart alt, og det er jo oss alle. Han trekker seg ikke unna hvis vi faller, hvis vi gjør ting som vi angrer på. Han kommer nær heller. Og egentlig så er det å trekke seg unna og komme nær. Nå snakker jeg om når Jesus gikk på jorda. Vi vet jo nå at han er midt i oss, og vi er midt i han. Og vi kan ikke komme på avstand fra han, annet enn i vårt eget sinn. Han vil alltid være midt i deg, og du vil alltid være midt i han. Du er salva med den hellige ånd og med kraft. Og han sier det at den som tror på meg skal gjøre større gjerninger, altså gjøre samme gjerninger som meg. Og han sier også, disse tegn skal følge den som tror. De skal legge hendene på syke, og de skal bli friske eller friskne til. Det var det jeg hadde for i dag. Skjønner du det? Så da kan vi ta litt samtaler sånn etterpå.